Nei, det veldig bra. Veldig kjekt å få komme på ski igjen. Det har ikke vært så mye skikjøring I sommer, så da det greit å starte til sånn her. Jeg har kjørt en del fritt, og så har jeg prøvd meg litt på litt forskjellige løyper. Jeg har veldig lyst til å være med på junior-VM I USA da. Da hadde det vært veldig stort. Jeg føler at jeg har god skifølelse. Og det gøy på ski. Og det det som viktigst.